bedring. Så kommer tiden der hvor ingenting strikker til, og dritt blir dere kjent som Elg og Havregrøt kikker inn. Det er første pris, tynne sekken, fått smeller seg, og jeg skulle reist med. Sitt Europa gjort og sjukt, har fått en ny look, og kanskje blitt det nye favoritt bare på Facebook. Jeg vet utrolig nok at tiden snart brenner opp. Et karriereløft kunne løftet meg opp til stopp. Jeg har fyllt seg facts, måtte på tune over vinterstudiene, som er fortsatt uten vinterdyne. Tror jeg har kunnskap i milevis, men har ikke sett den store bruksområdet helt ennå synlig. Skrevet bacheloroppgave. Jeg må bare si beklager for å ha vært opptatt med å være meg. Og jeg er kreativ og planer om å være det, og nekter å gjøre noe jeg kan leve med. Og jeg kan leve med meg, kan leve med deg, kan leve med feil. Det er på tide å ta studieliv med seriøst, og finne ut hva jeg vil med livet mitt før jeg dør. Og jeg har dårlig tid og venter mer av dårlig stil, og alle andre hopper i det. Jeg tipper jeg er utsatt, uten utdannelse blir jeg uglesett og utelatt. Jeg føler jeg må velge side, utdannelse er bra, men ikke når du dreper individet.